To ganger en to. To ganger to fire. To ganger tre seks. Na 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 na. To ganger fire åtte. To ganger fem ti. To ganger seks tolv. Na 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 na. To ganger sju fjorten. To ganger åtte seksten. To ganger ni atten. Na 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 na. To ganger ti tjue. Tre, tre ganger to seks. Tre ganger tre ni. Na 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 na. Tre ganger fire tolv. Tre ganger fem femten. Tre ganger seks atten. Na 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 na. Tre ganger sju tjueen. Tre ganger åtte tjuefire. Tre ganger ni tjuesju. Tre ganger ti tretti. Fire ganger to åtte. Fire ganger tre tolv. Na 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 na. Fire ganger fire seksten. Fire ganger fem tjue. Fire ganger seks tjuefire. Fire ganger sju tjueåtte. Fire ganger åtte trettito. Fire ganger ni trettiseks. Fire ganger ti førti. Tjuefem. Fem ganger seks tretti. Fem ganger sju trettifem. Fem ganger åtte førti. Fem ganger ni førtifem. Fem ganger ti femti. Seks. Seks ganger to tolv. Seks ganger tre atten. Na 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 na. Seks ganger fire tjuefire. Seks ganger fem tretti. Seks ganger seks trettiseks. Seks ganger sju førtito. Seks ganger åtte førtiåtte.
6 ganger 9 er 54. 6 ganger 10 er 60. Er 7, 7 ganger 2 er 14, 7 ganger 3 er 21, 7 ganger 4 er 28, 7 ganger 5 er 35, 7 ganger 6 er 42, 7 ganger 7 er 49, 7 ganger 8 er 56, 7 ganger 9 er 63. 7 ganger 10 er 70. Er 16, 8 ganger 3 er 24, 8 ganger 4 er 32, 8 ganger 5 er 40, 8 ganger 6 er 48, 8 ganger 7 er 56, 8 ganger 8 er 64, 8 ganger 9 er 72. 8 ganger 10 er 80. 9 ganger 1 er 9, 9 ganger 2 er 18, 9 ganger 3 er 27, 9 ganger 4 er 36, 9 ganger 5 er 45, 9 ganger 6 er 54, 9 ganger 7 er 63, 9 ganger 8 er 72, 9 ganger 9 er 81. 9 ganger 10 er 90.